hva skal du gjøre i helga? Herregud, det kunne ikke være vanskeligere spørsmål. Nei, chille, se TV, gjøre helt basic ting. Sikkert spille gjerne en runde PlayStation. Vi spiller kortspill med noen kompiser, så det kommer helt sikkert til å gjøre. Utenom det, så jeg kan jo se kalenderen kjapt. Jeg tror jeg skal ut og gå. Ja, går du langt? Ja. Ja, det vil si, det spørs hva du mener. Ja. 10 kilometer pleier vi å gå. Ja, det er langt. Ja. Hvor går turen? Nei, da går jeg enten rundt Stokkavatnet eller på det rundt Visnestunet. Eller med Visnestunet og rundt Visnes. Ja, men det er fin tur ut da. Ja, det er det. Er du en sånn som går uansett vær? Ja. Og så har jeg hatt det som hobby bortimot 40 år nå. Det er arrangementer, så har du hørt om turmarsj? Ja, det har jeg. Ja, det er et slikt opplegg, ja. Og da er det organisert i helga? Ja, og så... og du kan si det akkurat, den er ikke organisert, men det er sånn som vi kan gå når vi vil. Hva gir det deg å gå tur? Jo, det gir meg veldig mye, og så tror jeg det at jeg holder meg unge og friskere. Det kan jeg se. Jeg skal... det vet jeg egentlig ikke helt. Jeg vet ikke, jeg skal i selskap. Ja. Og så skal jeg ut på jentekveld i dag og spille. Det, og spille? Spille brettspill. Oh, ja. Ja. Sånn analogt holdt jeg på å si, skikkelig. Ja. Hva er dere spiller da? Vi spiller noe som heter Partner. Og så noe som heter Canasta. Wow, Canasta har jeg hørt om. Ja. Dette her er jo spill som kan ta litt tid, eller? Det kan ta veldig mange timer, ja. Så det, men det blir bra det. Og hvordan er liksom venninnegjengen? Av og til så kan det bli en skikkelig dårlig stemning også, egentlig. Ja, vi har spesielt ei, og hun er jo veldig sånn litt dårlig taper. Det er det vi skal kalle det. Hun prøver å jukse litt. Og, ja. Og hun vet om det selv? Hun vet om det selv, så det, men det er bra. Ja. Og når du skal i selskap da, det kom du jo på nå, så du ut sammen om stort sett. Det er viktig å komme på tida. Hva er det slags selskap? Nei, det er bare broren til mannen, så det er ikke så veldig viktig, men... men det, så vi tar det så det kommer. Ja, du kommer på tida. Ja, vi får noe å se. Det er kaka, så du kommer alltid på tida. Denne helg? Vi skal være hjemme med ungene. Ja, hva finner dere på da? Vi tenkte å gå tur. Litt rundt. Jeg bor på Borgafjell, så vi går ut. Ja, jeg tenkte å gå tur. Er det fine områder å gå tur der? Ja, veldig flott, egentlig. Borgafjell, vet ikke om dere har vært der. Jo, jeg har faktisk bodd der. Ja, Borgafjell. For mange år siden, helt i starten når de begynte å bygge. Ja, kanskje du bodde der nede. Men for oss, vi bor opp på toppen. Ja. Hvis du går opp på toppen, det er helt flott områder. Det er mange, ja, mange unge familier. De har bygd veldig flott... veldig flott. Det er nesten mot Gandalf. Hvis du går opp på toppen, og så du går litt ned, så det er der. Det eneste problem som vi har, det er vi har ikke bussen. Ja, det skulle vært bedre busstilbud. Ja, ja, hva sa du? Nei, det skulle vært bedre busstilbud. Ja, det er ikke bussen egentlig. Du bruker nesten 20 minutter fra der folk bor til å komme på bussholderplassen. Så mange folk har klaget mye til redelse i kommunen, men de blir ikke seg. Det er helt dumt, men ja. Men turområdene på Borgafjell er bra, men det er litt langt å gå til bussen. Ja, ja, det er veldig bra. Veldig bra opp, ja, opp folk, ja. Men det er bare litt lang tid. Ja. Det er Borgafjell der nede, det er veldig bra. De har bussholderplass og sånn. Men det er opp, det jeg snakker om, det er opp på toppen, så du går litt ned. Det er det nye felt. Det er ikke ingen buss, så folk sliter. Så ja, så det er den, ja. God helg. Ja, takk like måte. Det var veldig bra, ja. Ja, tusen takk. Ja. Nei, det var bare det. Er det sånn du liker helgene? Nei, det kunne godt skjedd litt mer da, men nå er jeg i en sånn situasjon at ting tar litt tid da, og det var mye verre for enda lenger tid siden da, for å si det sånn. Altså, da var det jo ganske stusselig. Så en helt vanlig helg, så jeg tror ganske mange andre også har egentlig. Altså, det er jo ikke, det er jo bare fri fra jobben. Det er det.
Og det er herlig. Ja, men jeg har jo bare 20% jobb, så for meg så er det ikke så herlig å ha fri da. Men du er en herlig type i hvert fall. Ja, takk for det. I like måte.